Janni, da dagen kommet når du skal møte Viking. Hvilke tanker gjør du om det? Nei, det blir jo litt spesielt å møte de. Det jo en klubb jeg har vært lenge i, og så, ja, det blir rart, men det blir jo, når dommeren blåser i fløyte, så det en helt vanlig kamp, så da handler det om å vinne. Gruer du deg, eller gleder du deg? Nei, jeg gleder meg mest, det gjør jeg. Hva har du snakket om med kompisene dine i Stavanger da? Du har jo en del av dem der, regner jeg med. Jo da, jeg har ikke pratet så mye med dem nå, så, men det blir jo anledning til det når de kommer opp da. Men nei, det blir gøy å se dem igjen og spille mot dem. Viking, jeg regner med du så kamp senest i går kveld. Det ble ikke cupfinale på Viking. Hva tenker du om det? Nei, det var, de hadde fortjent å komme til cupfinalen, så de spilte en god kamp. Og jeg føler med spillerne, for det De har jobbet hardt og alt det der, da, så det var litt kjipt sånn sett, men ja, nå får det handle mer om Rosenborg fremover, og nå vi med i cupfinalen, så nå skal vi vinne den. Vi måtte spille ekstra mange ganger, der var du med å avgjøre kampen. Viking måtte også ut i 120 minutter, og har en dag mindre å hvile seg på. Hva tror du det har å si for søndag? Nei, det har nok, altså, vi får jo en dag, som du sier, mer til å kvile oss, så det jo en liten fordel for oss da. De er nok ganske trøtte i beina når de kommer opp, men uansett, fotballkampene pleier jo å leve sitt eget liv, så det blir tøff motstand. De er et bra lag, og de har vist det i hele år, så må vi være på vårt beste. Vi vant, de tapt. Har det mentale noe å si her også? Ja, det kan godt være, men du har jo alltid det mentale. Den mentale fordelen når du spiller på Lerkendal da, og i tillegg når du har hele stadion bak ryggen din, så nei, det blir bra det. Så standardspørsmål helt til slutt. Feirer du hvis du skårer på det da? Nei, det må jeg nesten se litt an der og da, men i utgangspunktet så ser jeg ikke helt behovet for det.